Avhengig av om en kran brukes i beskyttet eller i åpent farvann, så er det forskjellige forskrifter som stiller krav til installasjon av kran, vedlikehold av kran og kvalifikasjonene til kranfører. Alt dette skal vi se mer detaljert på i etterkant. De to forskriftene som er aktuelle, de kom i henholdsvis 1978 og i 1986. Det vil si at de har en god del år på baken, og de er i begrenset grad tilpasset bruk av kran i kystnære farvann, typisk det man har i oppdrettsnæringen. En ny forskrift for luftinnretninger er under utarbeidelse hos Sjøfartsdirektoratet, men når den kommer er ikke godt å si. Fra år 2000 og en god stund fremover så hadde Sjøfartsdirektoratet og Arbeidstilsynet et forståelsesdokument hvor de hadde avklart hvem som skulle følge opp saker og ting. Denne forståelsesdokumentet det gjorde at Arbeidstilsynet sitt regelverk for luftinnretninger til en viss grad kunne benyttes på kraner på fartøy i havbruksnæringen. Men det dokumentet det gjelder ikke lenger. Fra 1.1.2024 skal Sjøfartsdirektoratet sitt regelverk for luftinnretninger følges fullt ut. Det er en del problemer med det regelverket, men inntil en ny forskrift for luftinnretning er på plass, utarbeidet og implementert, så skal den følgende tolkningen gjelde. For det første, når det gjelder byggetekniske krav til luftinnretninger på kraner i havbruksnæringen, så kan man følge forskrift 1978 nummer 4. Den skal vi se på i neste avsnitt, når man sertifiserer luftinnretninger. Minimum sakkyndig person A skal benyttes ved førstegangssertifisering, og dette er krav til den som skal sertifisere kraninstallasjonen når den er ny. Minimum sakkyndig person B skal benyttes ved årlig kontroll, og det tillates ikke at mannskapet gjør årlig kontroll. I forskrift 1978 nummer 4 så står det at mannskap kan gjøre årlig kontroll av luftinnretning og utstyr, men det tillates altså ikke. Og til slutt, en årlig kontroll som eller ny kontroll eller årlig kontroll som gjennomføres i henhold til Arbeidstilsynets ordning, vil ikke oppfylle Sjøfartsdirektoratet sine krav. Så dersom du har benyttet en kontrollvirksomhet som er godkjent til Arbeidstilsynet, men ikke Sjøfartsdirektoratet, så vil du få pålegg og vil ikke kunne benytte kran inntil en organisasjon som er godkjent av Sjøfartsdirektoratet har gjennomført kontroll.